bakover over til venstre. Den veldig fin. Det så bra ut da. Jeg tok av uten flaps da. Ja. Jeg hadde gjerne at man hadde lyst til å høpe litt mer, men vi har fått flaps opp. Ja, den kjørbelastet, det derfor jeg må... Jeg prøver å med halv brems. Se hva som er det. Bye. Bye.
Gratulerer.